I've been reading books of old, the legends and the myths. Achilles with his gold, Hercules with his gifts, Spider-Man's control, and Batman with his fists. And clearly I don't see myself upon that list. She said, where'd you want? Hva heter du? Maria heter jeg. Maria, hvor du fra? Hvor gammel du? 22, fra Ålesund. Du, det der var imponerende. Takk. Det var gøy. Det der var ordentlig bra. Jeg snudde meg ganske tidlig, for det et eller annet i din stemme din som bare grep meg så utrolig tydelig. Det var så utrolig fint. Du har en veldig spesiell karakter i stemmen din. Du sang utrolig bra, og du formidler den låta akkurat som den bør formidles. Det der var nydelig, altså. Takk. Du står ekstremt bra i låta. Du, altså man merker med en gang du begynner å synge at du har en selvsikkerhet. Du kommer inn her, du skal formidle til oss, og du tror på det du formidler. Og det merkes så godt, da. Takk. Du står veldig bra. Du er veldig godt i senter i låta. Ikke minst, sånn som du kom inn, så ramlet du inn. Og bare det å da rette deg opp igjen med en gang, bare si drit i det, og bare være hektet deg rett på, det et veldig godt tegn. Var det et innsalg? Eller, nei? Nei, det vet man aldri med meg. Det vet man aldri med deg, ok. Mitt innsalg var primært at jeg sier at hvis du har lyst, så kan du jobbe med meg. Ok, Maria, Morten, Maria, det her må du bare bli vant til, ok? Han sånn. Og nå har du tre stykker som har snudd seg. Og du har et valg å ta. Ja.